Jensen. Popstjerne. Kontra, skal de... Ja, du får begynne altså, for det er du som har gjort det her før. Men det er jo sånn, de har nettopp stående. De har vært i fjernsynet før, og de har kommet plat og sånn. Skal jeg begynne da? Ja. Hei. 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 Jeg trodde dere var sånne litt tøffe og harde typer, sånn stå oppe på scenen og sånt. Er dere det? Ja. Det virker ikke helt sånn noe. Synes du vi virker sånn, nei? Skal jeg si deg en ting? Jeg trodde dere var sånn litt sånn at du glimte hele tiden. Du spør hånden om dette, så de kommer videre. Du, si meg sånn, når dere spiller i band og sånn, er det ikke sånn at dere er nødt til å ha litt sånn rare klær og sminke dere mye og farge hår og sånn, for at folk skal høre musikken deres? Jo da, grønt hår må vi ha, spise sko må vi ha, og det er veldig viktig. Ja, det tror jeg. Neida, vi klær oss sånn fordi vi har lyst. Jeg synes det er gøy å ha sånn, og så synes jeg det passer til musikken vi spiller også. Ja. Tenker litt på det også. Så hender det jo ofte at vi går i de klærene om hverdagen også, liksom. Hvis vi liksom har bare lyst til at folk skal få noe spesielt å se på, så har de noe å snakke om, liksom. Ja, men hvem er dere egentlig? Er dere sånn som dere er nå, eller sånn som dere er på scenen? Og begge deler. Ja, vi er begge deler. Dere er ærlige, både på scenen og her nå, altså. Ja. Ja, vi ser det. Ja, men sånn som hvis at, dere er veldig trøtt og lei dere en dag, så er det ikke litt vanskelig å gå på scenen og være seg selv da? Jo, det er klart det er vanskelig også, men jeg mener, det er akkurat like vanskelig å gå ut mot utverden uansett hvis du er trøtt og lei deg uansett. Altså, du blir nødt til å ta på deg en maske, anyway, altså. Mm. Så synes jeg en skyld av publikum å ikke stå der og være kjempesur når du står og spiller. Men hva synes dere om at folk tror at dere bare er sånn som dere er på scenen? Det må jo være noen som gjør det, jo. Det håper jeg ikke at de tror at vi er. For det er bare en del av dere? Det er bare en del av det vi er også. Mm. Men tenk om dere fikk et tilbud om å stå på scenen i veldig lekker silkekjole og stram parrykk og stå helt i ro og synge glatte sanger. Jeg fikk tilbud om 1 000 000 kroner hvert år i 5 år, for eksempel. Vi er jo typen til å få et sånt tilbud. Ja, absolutt. Ta gjerne imot et tilbud hvis vi får lov å være oss selv. Ja, da kan du bare sende oss 5 000 000. Det er helt i år. Det er fint. Har dere lyst på et bruspulver da? Mm, ja. Takk. Hva skal du ha for det?